Pappa, nei, jeg har veldig lyst til likevel. Men så synes jeg det urettferdig at bare jeg skal stu på, ikke du. Nei, pappa glemte badebuksen. Jeg lille ergelig, men så. Du gjorde det forrige gang også, og forrige gang der. Og. Noen ganger så må man tørre det man ikke tør, vet du, Emil. Dette her er ikke skummelt i det hele tatt. Skikkelig risikosport, dette her jo. Du, dette her er ikke skummelt i det hele tatt. Kom nå, der kom nå. Så, så, så hopper du. Ja, det var deg jeg snakket til da, vet du, liksom, kjekken. Nei? Ja, det var det. Jeg var ikke. Det tror ikke jeg så at du sneik i køen der, eller hva? Tror ikke jeg så at han var jo mye lenger før deg i køen? Prøver jo å kødde med vakta her, eller? Se og kaj denne jeg bjettet på jødejappen, da kom deg vekk. Ja, da jeg bare snupe hei, da jeg klar i banen, ikke det vits i lage kø hei. Jo, jo, du misforstår. Ja, jeg snuper ikke, jeg trener. Jeg trener sønnen min. Åh, det forferdelig flaut å komme opp på stupebjettet her og begynne å snakke om sønne og døtte og... Nei, du, noen ganger må vi tøye det vi ikke tøyer, vet du. Ja, men... Jeg har ikke badebukser. Nei, men du kan få lovet mitt! Nei, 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 nei! Løst din den! Har du lyst til å gifte deg med meg? Er det på badet? Da! Pappa, du tør ikke jo så tøft du er, da. Du tør jo lite tøff, da.